Nei! Døden er et kjærtegn er jo noe så sjeldent som en norsk noir-krim. Og typisk for noir-krimmen er at den forteller en historie, ofte med en sterk kvinne og en svak mann, og den sterke kvinnen tenderer vel til å være i retning av femme fatale-typen. Døden er et kjærtegn er en ganske kort bok. Den handler om en ung mann, som vi får ikke vite hva han heter. Han er navnløs, og han bor her i denne gaten. Vår navnløse hovedperson jobber på et bilverksted, det er der han treffer henne. Hun kommer inn med en skikkelig stilig Mercedes og er på en måte overklasse frue. Det er bra vagn dette her. Vi er nye her, ikke sant? Menneskene i noir-krimen er ofte under en sånn, skal si, mørk skjebne, en litt håpløshetens vinkel, hvor de roter seg inn i og ikke kommer ut av ting. Hva mener du med å behandle meg på den måten? Er det ikke en grense for hva jeg skal finne meg? De er stadig litt i konflikt, mer og mer, ettersom handlingen skrider frem, og så tar han rett og slett livet av henne. Historien handler på en måte om at han er i fengsel. Han tenker tilbake på det som har hendt, og prøver å forstå hvorfor det skjedde. Hvorfor kom han dit, at han drepte den han elsker. Jeg tror vi mennesker må følge den linjen som er trukket opp for oss. Spenningen ligger jo da i hva skjer egentlig, hva er det som utløser denne katastrofen, og hvorfor blir en snill gutt, som jo han er, drapsmann? Jeg tenker jo at noe av spenningen ligger i dette at vi helt med en gang vet at dette kommer til å gå skikkelig, skikkelig gærent, og så følger vi denne opprullingen av forholdet fra starten av, mens det ligger en sånn truende visshet over det om at dette kommer til å ende med drap. De søker litt sin egen undergang også. Det er akkurat som de liksom tiltrekkes av det uavvendelige. Angrer de at de drepte deres kone? Jeg skulle ønske det var ugjort, men jeg tror det var uavvendelig. Boka, som opprinnelig var basert på en virkelig kriminalsak, den virker jo så ekte også. Man tror på den historien. Det var den såkalte hustrumorderen i Bjørn Farmans gate i Oslo. Det var et drap som foregikk da i våren 1936. Og det var et ekteskap mellom en ung bilmekaniker, bilselger, og en noe eldre frue som tidligere hadde vært gift. Hun kom fra en helt annet sosialt skikt. Ja, tror du gjelder meg behandle sånn for like efter å danse efter din pipe som en annen tiggelo? Det endte i en krangel som fikk tragisk utfall. Du lever! Du lever! Bare drep meg! Bare drep meg! Det kom en saksøkning fra den gang tiltalte og dømte drapsmannen, som mente at han hadde lidd nok for dette, fått den straff han skulle ha, og det ville gjøre livet hans mye verre hvis dette her nå skulle komme opp igjen. Samme året så ble det jo laget en annen romanfilmatisering, To mistenkelige personer, etter Gunnar Larsens roman. Og det påfallende er at det var veldig klare paralleller mellom disse to produksjonene, både i litterært utspring og i utforming. To mistenkelige personer, den bygget på en roman altså av Gunnar Larsen, som igjen bygget på en autentisk kriminalsak, den kjente lensmannsmordersaken. Da filmen ble laget, så ble den stanset fordi at en av de omhandlende personene i filmen og romanen, som også var en av de autentiske dømte forbryterne, hadde sonet sin straff og gikk til sak for å få
filmen stanset, og det klarte han. Det parallelle som skjedde var jo at den dømte forbryteren, som historien Døden har kjærtegn bygget på, prøvde også å få filmen stanset. Men han klarte det ikke. Så den filmen gikk som den skulle og ble jo en suksess. Vi vet vel egentlig ikke i dag hva som var grunnen til at den ene klarte det og den andre ikke klarte det.